Velkommen tilbake til Pokémon Snap. Yes. Vi leter videre etter Pokémon Science, eller Pokémon Science, som befinner seg rundt omkring i verden, mens vi prøver å ta bilder av de Pokémonene som mangler. Og det er et Pokémon Sign her, vet jeg. Hvis du... Der har vi Koffing. Veldig subtil Koffing på slutten her. Så det er spennende. Kan vi få litt mer glad Vulpix? Det er så koselig med glad Vulpix. Der, ja. Flott. Vi kan også, for å være litt ekstra fancy, prøve å lure Vulpix bort til de andre Vulpixene. Sånn at alle samler seg, så får man fine bilder. Vi ser. Hvis du også er den siste der, kan ikke du også komme bort? Sånn, ja. Og så putter vi den der. Åh. Det er koselig. Det er koselig. Veldig pekusen. Så det. Dette har jo vært en serie hvor jeg har pratet veldig mye om ting som ikke er Pokémon Snap. Det har vært litt kjennetegnet på Pokémon Snap-serien min. Og det... Ja, hvem vet? Hvem vet hva fremtiden gir? Og følelsene de sliter med. Hva vil fremtiden gi? Jeg vet ikke. Får du deng, Magmar? Vi har jo egentlig ganske bra bilder av de fleste Pokémonene her fra før. Så det er ikke så nøye. Vi kunne jo egentlig nesten rushe igjennom. Moltres har vi bra bilder av. Charmander har vi veldig bra bilder av. Vi ser. Men... There's more. Hvis jeg bare fiser bort her. Forbi Magmar. Og her er det noe kos som venter. Vi ser. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen da. Der. Growlithe. Og så er det vel en til her, er det ikke det? Kom igjen. Kom igjen. Nå. Der. Nei. Var det tre Growlithe? Det pleier å være en Arcanine. Eller Arcanine, eller hvordan man sier det. Da må vi tilbake og finne han. Ja, ja. Vi får gjøre det. Vi får ta en sviptur tilbake hit og få tak i Arcanine, og så har vi alt fra Volcano. Å, det der var fint da. Se på det, ja. Det var litt sånn fotobomba rumpa til den ene Vulpixen på siden der, men ellers så var det kjempefint. Det var koselig. Det er kanskje det fineste Vulpix-spillet jeg har tatt noen gang, så det skal inn i samlinga. Til og med hvis Professor Oak ikke liker det. Såpass. Såpass, må man si. Det der var helt likt, så det gidder vi ikke. Hva med... Ja, det var fint. Åh, ser du om han promper? Se, det er han promper. Fiser en svær lilla gass. Det var herlig. Der har vi Arcanine, vet du. Veldig bra, veldig bra. I sin majestetiske Simba, hun, Glory. Da kan vi gå videre. This is Arcanine. 1000 poeng. Nice. Oi, det her var veldig bra. Veldig bra. Ok, da mangler vi 3 Pokémon Signs og 6 Pokémon. Bra utgangspunkt. Welcome back. For de siste par episodene, skal vi se. River er neste. Yes. Kjører vi på. Da kjører vi på. Jeg har jo, som tidligere nevnt, ferie i hvert fall akkurat nå. Når jeg sitter og spiller inn dette her, så har jeg ferie fra Level Up-kanalen. Litt sommerferie. Litt forsinket sommerferie. Og... en ting som skjedde i dag, da. I dag for meg. Jeg vet ikke helt når det ble lagt ut, men i dag for meg. Så... skjedde det at... Skal vi se. Jeg skal bare få Bulbasaur ut her. For deg ut. Det var ikke meningen. Kan ikke dere komme bort her og spise eple? Det er koselig. Sånn, ja. Altså, bli. Det er koselig. Men nei. Jeg fikk en telefon fra Rune i dag om at den forrige episoden av nyhetsmagasinet Level Update, som er Rune sitt nyhetsmagasin, den... Vileplume som bare
Rockin' out, ass. Yeah! Be the camera! Og så har vi The Sign bak der, en Cubone. Mystifistisk. Men ja, jeg fikk en telefon fra Rune om at den siste episoden av nyhetsmagasinet, Level Update, hadde bare blitt borte fra kanalen vår. Og det var litt rart. Så jeg logget inn og sjekket det. Han var på et event, så han kunne ikke sjekke det selv. Og det viste seg da, at fordi Rune hadde snakket om bildene, eller Rune hadde vist bildene av PlayStation 4 Slim, som har lekka. Det skal jo være en Sony-event snart for meg. Jeg tror ikke den har vært siden det her kommer ut. Jeg tror ikke det tar så lang tid å klippe dette greiene. Så det er noe så. Men nei. Det skal være et event som kunngjør, som avslører den. Offisielt om et par uker. Og det er jo fair enough. Men den har jo som veldig mye annet lekka på forhånd. Veldig, veldig mange websider har delt bildene i artikler som de selvfølgelig må få lov til å gjøre. Det er nyheter. Man skal jo ikke la være å rapportere nyheter bare fordi de ikke kommer rett fra Sony, på en måte. Det er ikke de som bestemmer hva som er nyheter. Hvis noe kommer ut, så kommer det ut, på en måte. Så det er sånn verden fungerer. Men de har da valgt, Sony har targetet vår video og alle andre videoer som viser de bildene, og fjerner dem fra YouTube. I tillegg til det, så har de gitt oss en copyright strike. Og en copyright strike er ganske, ganske alvorlig. Det fikk jeg på min egen kanal for ikke så lenge siden. Da gjorde det at jeg ikke fikk lov å legge ut videoer som var lengre enn 15 minutter. Så det er en ganske sånn sterk restriksjon på en kanal. Spesielt hvis det er en kanal som du har bygd opp en stund, og som har en del viewers på lange videoer og sånne ting. Så hvis du får en copyright strike, så er det noe dritt på en måte. Hvis du får tre av dem, så mister du kanalen din, så det er ganske, ganske dramatisk. Men det skal mye til å få tre. Men det var første gang vi fikk copyright strike på Level Up. Oi, han har skjult seg på alle bildene. Ja. Det har vi ikke fått før. Og det er litt sånn, heldigvis så fikk vi ikke den 15 minutters restriksjonen, men det var en del andre ting som er kjipt å få. Og det er så, jeg synes det er så skummelt at et selskap, jeg vet ikke hva som er mest skummelt, om det er det at et selskap kan, eller at et selskap velger ut nyheter de ikke liker. Altså, finner en nyhetssak som bare, dette her synes vi ikke noe om, så vi bare fjerner videoen din, og vi saboterer kanalen din. Det at et selskap gjør det, i det tilfellet her så var det Sony, det har vært mange andre som har gjort det i andre sammenhenger. Noen tar bare liksom, du, nå skal vi ta reklamepengene dine. Nintendo er veldig ferdig på å gjøre det. Men dette her er da liksom et par skritt videre. Det er ganske mye verre. For dette med copyright strikes og sånn. Du kan jo risikere å liksom miste hele kanalen hvis du får mange nok av de. Og det er ganske, ganske scary at det kan skje. Både at et selskap gjør det, bare fordi liksom, åja, nyheten kom ikke ut sånn som vi vil at den skal komme ut, så vi saboterer alle kanaler som snakker om det. Det er veldig skummelt. Det er kanskje enda skummelere at YouTube lar det skje. Fordi det burde jo på ingen måte være mulig for et selskap å slette en artikkel, på en måte. Og en YouTube-video. Kan vi diskuteres hva som er og ikke er en artikkel, men i hvert fall et nyhetsmagasin. Et journalistisk nyhetsmagasin. Som vi har på Level Up-kanalen. Det kan ikke, holdt på å si, la seg sensurere av et selskap som ikke liker det vi sier. Det er utrolig skummelt. Og det er enda skummelere at YouTube lar det skje. At YouTube gir de selskapene, eller de rettighetseierne, for å si det veldig offisielt og voksent, og gi dem den makta. Det er utrolig skummelt. Så ja. Litt ubehagelig det greiene der. Jeg tror vi har, forhåpentligvis har vi løst saken. Vi har klaga og sagt at du kan ikke bruke copyright på den måten der. Det er jo
et brudd på på holdt på å si på på fair use for det første og for, på fri presse og alt mulig liksom. Det det skal ikke være mulig å gjøre sånn. Det er så scummy og så stygt. Så forhåpentligvis så har vi løst det innen den videoen ute. I hvert fall fått den fjernet. Det ikke verdens undergang hvis ikke vi klarer å få det fjernet. Episoden lagt ut på nytt uten den saken og sånne ting, men det bare, det så unødvendig, og det er så ille at vi ikke har kommet lenger på sånne ting på YouTube. For YouTube har blitt, uansett hva du synes om YouTube, om du liksom bare ser på kattevideoer eller bare ser på Let's Plays, så har YouTube blitt en veldig viktig plattform. Også for liksom journalistikk og viktige stemmer, da. Nå sier jeg ikke at vi er viktige stemmer, nødvendigvis, men det så mye på YouTube, da, som er viktig. Og hvis feil person bare kan ta det bort, hvis de vil, så er det veldig skummelt. Så det er noe som jeg føler veldig sterkt. Jeg kommer til å, som regel, vet ikke om jeg skal si kjempe, for når jeg sier kjempe, så går det vel mest ut på å sutre på Twitter. Det det jeg ofte gjør hvis jeg blir sinnet på sånne ting. For eksempel når Nintendo prøver å tjene penger på vårt gratis innhold på altså reklamefri innhold på YouTube. Og setter reklame på det og skal tjene penger på det, så blir jeg også sinnet. Men det liksom sutring på Twitter, det er det det går ut på. Det det jeg gjør. Men jeg vet ikke, det er liksom ikke så mye man får gjort, føler jeg. Det er noe dritt at det sånn. Vi nødt til å få en bedre... En bedre ordning for å beskytte det som YouTubere, for å beskytte innholdet til YouTubere. For det er for ille at det skal være sånn. Vi ser, om jeg bare får med meg han der. Håper ikke jeg er for sent ute nå. Å, går det? Nei! Husker jeg ikke om jeg fikk han forrige gang. Men. Vi får se. Ok. Da har vi neste greie her. Skal vi se. Her har vi et fint lite egg. Og så har vi litt musikk. Vi ser. Så, nei. Det er viktig at YouTube tar tak i det der. For det er så skummelt. Det er vel en... Det vel en sånn greie som er satt i gang av That Guy With The Glasses, han som er Nostalgia Critic, blant annet. WTFU. What the FU? What the fuck U? Eller Where's The Fair Use, som det egentlig heter. Og her har vi Jigglypuff on stage. Her er koselig. Og prøver å liksom legge litt vekt på de tingene her, da. At fair use og sånne ting. Stemmer, i det hele tatt, er viktig å beskytte. Og ikke gi et selskap muligheten til å bare fjerne det de ikke liker. Det er litt viktig. Så ja, det er litt sånn ting jeg bryr meg om, men veldig sånn... ikke spesielt relevant for denne rettspillen ting, som jeg bare... tenker over fordi det skjedde i dag. Så beklager for alt av digresjoner og sånne ting, men det tross alt sånn denne serien har blitt. Skal vi se. Ja, jeg tror ikke jeg hadde... Skal vi se. Sein. Så har vi selvfølgelig Articuno. Det var ræva til Articuno. Skal vi se. Kanskje den er kul? Vi prøver den. Så har vi Jigglypuff Trio. Se. Kanskje den var fin. To sånne rulleballer ved siden av. To Proof Oak. Yes. Så vi se. Ditto. Litt bedre kanskje enn den forrige. Well done. Ja da. Veldig bra. Grimer. Ja, ikke veldig bra. Well done. Men good enough.
Zavinek. Kanskje den nesten sjeldneste Pokémonen i Pokémon GO akkurat nå. Jeg tror jeg kjenner én person som har møkk. Jeg har så vidt finnet Grimer, liksom. Jeg tror jeg én Grimer. Så av en eller annen grunn så møkk sjelden. Han møkk sjelden. Så det. Wow! Vent da. Hva skjedde med Articuno der? Var ikke innenfor. Altså... Jeg vet ikke, altså. Wow. Ja, ja. There are the Jigglypuff in the picture. Well done. Ok, skal jeg bare sjekke om jeg har Victor Bell? Jeg tror kanskje ikke jeg har det. Wonderful. For da må jeg i så fall tilbake. Vi ser, in the Pokemon report. 59 Pokemon. Bare sjekke hva jeg mangler. Welcome back. Welcome back, yes. Jeg har ikke Victor Bell. Da må vi tilbake til The Cave. Men da... Da renser vi opp i resten av Pokédexen, og tar en siste runde gjennom Pokémon Snap i neste og siste episode. Takk for meg, og ha det bra! Do, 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 subscribe!